stående lyden utenfor da. Det liksom pirket som jobber pass på huset da. Men han sover jo nesten nå når jeg passer på huset. Mens alle sover liksom. Ja, bare kom fram, din jækel. Jeg hørte deg godt. Bare kom fram nå. For jeg ikke redd for noe annen tulling her. Bare kom fram. Jeg hører deg godt, din jækel. Ja, bare vent, jeg skal ta den. Ja, det er vanligvis så pleier det ikke å være lyd utenfor husen på natta, men det her er alvorlige saker. Ja, for nå håper jeg ikke det var ulven nok. Altså, jeg er jo en ulv selv da, men det er en annen historie. Ja, i og med at Halloween kommer jo snart da, så det er jo typisk, altså. Altså, forsken i de fornømte. Det var noe der borte. Hallo? Hvor er du, din jækkel? Bare kom frem, jeg skal ta deg, din jækkel. Jeg må lenger inn. Jeg hørte noe der borte. Langt der borte i skøven. Og nå kåper jeg møte på en slenderman eller noe. Ellers så går det jæklig dårlig, sier jeg bare. Nå kommer jeg og tar deg, din jækkel. Nå kommer jeg og tar deg. Jeg skal ta den her jæklen også. Jeg skal ta den. Shit, det er noe der borte. Det er noe der borte. Hvor farst er det der? Det er ikke slenderman, men det er sikkert en bjørn eller noe. Forske nå da. Sorry for banning. Okay, nå gir det jo en sånn i lamme da. Samme av det da. Hva faen skal jeg gjøre nå? Hvem i helska er han der borte? Jeg må gå og snakke med han. Hallo? Hvem er du? Hallo? Hallo? Excuse me, I don't know where my house is. Do you know where my house is? Huh? Can you see for now? Hello? I don't understand you. I understand, I know English. My name is Ulvus, who are you? I'm Bjorn. I've gone in the woods and trying to find my house. Do you know where it is? Your house? I don't know where your house is, but I know that there is someone out here lusking around. That must be me. Yeah, it must be you, because you're not allowed to be here. What the hell was that? I don't know. I know, but I don't like the sound of that. Dog or what the hell it was. Do you know where you left your house? I don't know where my house is. That's why I was talking to you. I think I saw a house up there somewhere. I don't know. But yeah, you can come with me and then we can go to his house. Yeah, thank you so much. Yeah, hold my hand so you don't get lost in the woods again. Yeah, of course. Thank you so much. Ja, you're welcome. Du, Mikko, kan du hjelpe meg, eller? Med hva da? Med å finne ut hvor mye centimeter. Jeg vet ikke hva det står, jeg. Det står noen centimeter, men... Hvorfor driver du og leser det, da? Fordi jeg skal prøve å betale bilregninger, men det skjønner jeg ikke helt på dette her, jeg. Hvis du tar... Den der S-en bør, og tar den ned, da får du noe. Jeg skulle sett, da får jeg jo halv pris. Hva skal du ha? Tusen takk, Mikko. Nå skal jeg ordne på det. Skal vi kjøre da? Ja, bra at jeg kan hjelpe til, da. Går det bra, Kvakk? Ja, det går bra. Det går bra med meg også. Ja, det går bra med meg. Jeg er ikke redd for noen ting akkurat. Jeg er ikke så redd for så mye, egentlig.
Jeg tror, vet du, jeg tror ikke jeg så mye redd lenger på masse ting. Hallo? Hva i hulet står du der? Nei, det er bare en besøkende. Du, kom her. Kom opp her og sitt beside meg. Herre. Ja, kom opp. Jeg tenker så much for this. Excuse me, who are you? Hello, who are you? My name is Grunt, and this is my net, Minko, and Mousy. Can you tell me why you are here, Englishman? I am actually from America, I think I'm from America, but I lost my house in the woods, and I don't know where it is, and I need some help. That is a bra. Be quiet, can you come back hit? Ja, hei, Kvokk. Hva det som skjer her? En engelsk mann? Ja. Hva det han gjør her? Huset sitt. Ja, han sa at han har gått seg vill i skogen og finner ikke huset sitt. Jeg bryr meg ikke så mye da. Jeg vet ikke hvem han er, men jeg bryr meg ikke. Altså, jeg har det da. Ja, uansett. Jeg vet ikke helt da. Kan du hjelpe han da, eller? Ja, jeg kan godt gjøre det. Jeg hater folk i skogen. Men det går bra, der måtte. Går det bra? Så da burde det gå bra, så var det der. Det er ikke, jeg synes det er farlig å være blant andre folk. Ja. Men han er jo snill amerikaner. Jeg vet ikke om jeg skal si det akkurat. Ja, samme det. Du, Mikael, du må hjelpe han å få han hjem. Det er han som lusker ut i skogen. Altså, jeg trodde dere sovnet. Nei, vi spilte. Vi hadde ikke lyst til å sove, så vi bare tenkte å være litt vaken og spise og kose oss. Ja, men jeg trodde dere sovet. Den ene som sover her, det er du, Ulves. Ja, det er visst det. Men du, uansett, du må få han til sengs. Men? Ja, til seng, til hus, til seng. Du skjønner hva jeg mener. Ja, men hvor bor han? Jeg vet ikke, men jeg... Herregud, Ulves. Is he sleeping? Ja, det ser ut som. That must be really hard for this old man, if I ask myself. Yes, he is really old. Yeah, he's really old. Actually, he's 25 years old. To be precise. But anyway, he's actually a really nice wolf, if I have to say myself. Yeah, I can see that, but can you help me home, where I'm living? Who does your house look like? It's a box. It's a what? It's a box. A box? Yeah, a box. I live in a box in the woods, yeah. But the house is really nice inside. Well, I guess that will have to do. Yeah. Anyway, shall we go? Yeah, of course. Quack. Ja, ja. Hvem er det som skal passe på huset nå? Pirkus sover jo, og nå sover jo han der. Jamen, det er det som ikke er. Kom igjen. Ja, hva er det, Kvokk? Kan du passe på huset? Jeg vet ikke om jeg kan passe på huset, men jeg kan prøve i hvert fall. Ja, det er bra. Nei, du Kvokk, jeg vil at du skal være her, fordi jeg skal hjelpe han. Men du må også passe på huset. Skal jeg det? Ja, det må du jo. Ja, Kvokk. Skal du passe på huset, du også? Jeg skal passe på huset? Ja. Ja, det spørs oss. Nei, jeg kan ikke passe på ting.
Jeg må jo sitte her på fanget ditt. Ja, samme det. Samme det. Altså, jeg må gå nå, kak. Ja, men, jeg må ikke her. Ha det, kak. Bost deg. Ha det. Ha det. Where's your house? I don't know where my house is. That's the problem. I don't know where my house is. Is that your house? Huh? Which house? That over there? Yeah, that's my house. That's my house. Okay, so this is your house. Yeah, thank you for helping me find my house back. Yeah, it was, I see, it's a box. Yeah, of course it's a box. You can come inside if you want. It's really, really nice. Okay, I can come in. It's a little bit small, but I can try. Yeah, of course, the door is on the other side. Just come. Yeah, okay. I'm coming. Ming, come in. This is my house. Oh, okay, so this is your house inside. Yep, this is my box inside. I mean the house. But here we have my collection. The toys is over there. The kitchen is there. And then we have my water. Water bottle, a picture of the water, of course, and then we have my materials to repair things. Wait, do you repair things? Yep, I repair cars. I'm really good at repairing cars and all the things. If you need something to be fixed, I can fix it. Okay, well, that's good to hear. It's really nice inside here. Yeah, of course, it's in really nice inside there. Do you, well, you know what, since you helped me finding my house back, I will give you something back. I will give you this one. That one? Yeah, it's a stress cube. You can have it. Well, thank you so much. I will have it. Okay, I can use it. Yeah. Of course you can use it. I will. But anyway, I think you shall go home now, since it's real cold outside, and you may have a long way to get back home. Yeah, I have a long way to get back home, but do you need something? No, I don't need anything. But I will visit, if I have time, I will visit you someday. Okay, well, that's good to hear. Thank you for inviting me to your house. No problem. Thank you for helping me find my house back. Goodbye, Michael. Goodbye, Tor. What's your name again? My name is Bjorn. Okay, my name is Michael. Well, it was good to see you, Michael, and meet you, Michael. Goodbye, Michael. Yeah, goodbye, Bjorn. Goodbye, Bjorn. Goodbye. Yeah, goodbye.